alright. Hey, if your man ain't doing you right, just let him go, baby, it'll be alright. Hey, slow down, where you going, girl? Never mind, I really wanna get to know you, girl. Tenkte at det er sikkert jævlig tøft for noen å få. Julegaver. Jævla billig julegaver. $1. Skal du lage film om da du var i Florida? Florida. Ta og skriv litt mer på BC Magnus. Nei. Jo. Bare skriv noe. Skal du bare mobbe meg for at jeg skriver? Det skulle vært en skrivemaskin. Jeg setter kamera her, og så... Innen en time så tror du at da har jeg skrivet noe. Vent, da skriver noe. Ellers så drar vi til Miami. Miami, Maya Susi på balkongen. Kyllingpopcorn. Den der jævla barbermaskinen din lager ganske syke lyder, Tommy. Der, ja. Skriv noe, da. Ja, men for faen, da. Jeg leser avisa. Faen, jævlig, den der zoomen var... Den kommer så jævlig brått. Faen, faen, faen. Ok, du kan se. Jeg tror det sånn du mener. Ja, men det sånn du bestiller, og så legger du inn nummeret ditt, og så ringer dem. Hæ? Og så avfaller du hvordan du skal få ordnet det. Miami. Miami. Ja, det er riktig. Det er ganske homoerotisk musikk du har valgt, Tommy. Hvorfor har vi 10 sekunder når vi kan ta 1 sekund? Vi sitter og venter med i 10 sekunder. Hey mommy, you the finest thing I ever seen. You look at something like an angel when you set the wings. Du? Ja. Smil. Konge. http://www.com. Tommal.com. Vi har det fint her i Florida. Vi har det fint her i Florida. Florida! Florida! Miami Heat tickets. Nye Gjersøy. Hallo. Ja. Jeg blir sliten. Florida. Men du er jo alt for høy til å filme deg sånn. Altså man må filme deg sånn. Magnus, er det stort? Ja, jævlig svart. Skinny ass pants, fresh pair of Vans. If the niggas keep tripping, niggas share an ambulance. Throw up blood with my hands, my gang. Det er fint for dem som skal se på bloggen min at vi hadde ikke bare fint i Florida, vi hadde litt dritt bare, men det er bare når vi kjører bil da. Det er bare når vi kjører bil.